sitter med sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med Asylum Challenge. Forrige episode så forlot jo Thomas oss. Det var en liten bøgd som gjorde at han brant opp, rett og slett. Det var ingen som gjorde noen ting med han. Vi da en sin mindre, det vil altså si at vi 7 stykker i det, asylumet her. Vi driver fortsatt med kroppsbyggerambisjonen, og i tillegg da til den malingsambisjonen. Så det 2 forskjellige vi driver med her nå. Så det vi egentlig bare gjør her nå, å bare fortsette å trene. Det egentlig ikke særlig mye action som skjer her. Det egentlig bare trene. Vi må opp 4 nivåer til med kroppsbygning. Så jeg tror kanskje at jeg skal se om jeg kan finne den der tingen, jeg vet ikke helt hva det heter, belønningstingen. Fordi da kan vi tjene litt fortere. Hvor det finner den? Jeg mener den skal stå ganske der. 4000, vi 4008, supert. Da tar vi den, for da kan vi da bygge litt kjappere hva som egentlig står under den. Lær deg seg mer, bygger opp ferdigheter mye fortere, supert. Det trenger vi, fordi 4 nivåer, det kan ta ganske lang tid. Skal vi tørre å sette på en vaskemaskin her? Nå driver vi og rydder opp litt klær her, for det klær seriøs overalt. Kan du vaske skittentøy? Det noen klær inne der, forresten? Det tenkte jeg ikke over en gang. Tøm og flytt. Ja, da må jeg sikkert gjøre det først. Eller ikke. Ok, ikke det. Men da kan du ta oss og trene litt mens vi venter på at den skal bli ferdig. Vi burde egentlig prøve å ha en sånn skittentøyskurv her inne også, med takk på at hun slenger fra seg klær hver eneste gang hun skal på den tredjemølla. Hvordan ligger vi egentlig an i forhold til trening nå? 55%. Det går så utrolig sakte, det her. Tørre maskinen er ferdig. Hun driver borti der. Kanskje hun tør å sette de over til vaskemaskinen. Nei, tørketrommelen. Tør du det? Å, herregud, tør du det? Tør du å sette den på? For de har en tendens å bare legge det inn der, og så tør de ikke å gjøre noe. Det feiging. 72%, så vi nærmer oss nivå 7. Kan jeg overtale noen til å gjøre det? Kan jeg overtale Bjørg til lukt på nyvasket klær? Ok. Kan jeg overtale henne til å tørke klær? Spør om en annen sim, det vel ikke... Nei, hva det Bjørg tenker på? Se på bissevobben sin eldeville hjemtur med Bjørg. Det skal vi ikke gjøre. Jeg skulle ønske det gikk an å ha en sånn overtalemulighet. Du, jeg kom på en ting. Hvis vi lager en gruppe her, bli med en klubb, opprett en klubb, og så det vi kan gjøre er da å velge handling. Jeg vet ikke helt hva det eventuelt ligger under, men vi prøver å se nedover her. Hjemmeaktiviteter det sikkert under. Gjøre rent. Kanskje det går under det. Vi legger til den. Og så, jeg må bare se hva som nedover her. Bad og dusj, gjøre en prøv. Nei. Barneaktiviteter. Nei. Ingen av de. Vi kan jo egentlig bare prøve å legge til... flirting. Er denne her egentlig? Nei, det er det ikke. Jo, vær romantisk. Vem alle, supert. Og så kan vi legge til rampedanlinger. Vær slem. Og så kan vi legge til utendørs. Nei. Ingen av de. Ramp og kaos. Hva er det for noen der? Ikke noe av det. Vi legger moro. Vi kan spille sjakk. For det har vi her. Ikke noe av det her. Jeg tror kanskje at vi skal legge til slossing. For å få litt mer drama her. Jeg synes virkelig at det lite som skjer i den her. Nei, ok. Men da går vi da på sosialt. Og da mister jeg stemmen. Herregud. Sånn. Og så legger vi da til alle i husstanden her.
Elin, Per, Anita, Bjørg, Harald og... Åh, nei, jeg kan ikke legge til hun siste. Filleren. Hvordan får jeg lagt til hun? Asylum kaller vi det. Og så må vi bare legge til en sånn emblem. Tar vi den der bjørnen sånn... ikke kun invitert da. Så hvordan får jeg lagt til flere medlemmer? For nå det jeg som ikke har fått vært med her. Jeg ikke sikker på, for jeg bruker det så sjeldent. Klærpjent. Samletroppene, nei. Nettverksklubb, nei. Ok, der det altså 250. Ok, det det jeg må ha. Jeg har 100. Så jeg mangler bare 150 sånne klubbpoeng. Så det får vi fort når de driver og gjør ting her. Fordelen her også jo at folk gjør litt mer ting her nå. Og i tillegg til at de vasker. Det også en stor fordel. Klapp igjen, Supriya! Vi har akkurat så forlate her uansett, så... No worries. Kan du... Åh, greit. Bare reparere den. Og så går du og bruker den. Der han på veien der, og han på veien der. Hvem kommer til å komme seg på don først her? Han ser ut som tisset på seg der. Der kommer vi til nummer 7 i fysisk form. Nå kan Cassie prøve seg på bakkeutfordringer på tredjemølla. Greit. Kan du gå på do hvis du skal på do? Herregud. Der oi! Der har vi 227 allerede. Shit, det hoppet fort. Åh! Åh, det der gikk fort! Shit. Da kan vi få en hun siste her, så bare gå inn der. Det der kom out of nowhere. Virkelig. Der kan vi bare få en hun siste. Så da tar vi en Karin her. Der blir hun tatt inn. Supert! Du må virkelig på do. Kan du gå hit? Og så kan du gå på do. Hun begynner egentlig å bli sulten, og hun begynner å bli trøtt. Og hun... Hvorfor kan du ikke gå inn der? Hva slags andre ambisjoner her det vi egentlig kan prøve oss på? For det egentlig ikke noe vis å bare sitte her og vente til den her ferdig. Så det vi da egentlig kan gjøre, hvordan legger vi den her? 10 enestående malerier. Ok. Det vi kan prøve på matlaging. Tilbered 2 måneder mens du inspirert. Det kommer til å gå litt dårlig. Middagsselskap, vi kan ikke begynne med sånn. Og nivå 4 kulinarisk, altså det her går ikke. Det her går virkelig ikke. Vidunderlig rik. Den kan vi prøve oss på. 25 000, ha 75 000. Det kommer til å ta lang tid, men... ikke den, men vi kan prøve oss på nerdhjerne, kanskje? Bøker av ikke. Natur da. Kjærlighet, den kan vi kanskje prøve å ha en kjæreste, gå på 2 dater. Ha 3 første kyss. Kysse 10 simmer, så da går ikke den. Kjellvenn. Ha en kjæreste, gå på 2 dater, bli voksen, bli gift. Ha 2 sølvdater. Og bli kjellvenn. Ok, vi kan kanskje prøve oss på dem her da. Hvem skal vi legge oss etter her? Kanskje Per? Hvem det vi egentlig har best forhold til hjemme her egentlig? Karin har vi egentlig veldig godt forhold med. Og Per. Så vi kan egentlig prøve oss på de to. Først og fremst så tror jeg kanskje at vi bare er nødt til å gå og legge oss. Cassie, stopp. Du kan nå gå. Og... kyss! Skal vi prøve oss bare rett på med en eneste gang? Det hadde vært så spennende hvis vi hadde fått til det. Åh, hvordan går det her? Kom igjen da, gjør det. Do it, do it, do it. Åh, kleint! Kan du sjekke blikk? He does not like me. Vi kan prøve oss på neste her. Kyss på kinnet. Ja, hva kommer til å hate meg? Ok, vi kan ikke... Åh, de begynner å slåss på første gang! Hvorfor har jeg ikke tenkt på grupper før? Åh,
Jeg har laget en fight club. I love it. Kan du gå og servere middag? Kan du servere pølser og bønner? Ja, jeg tror hun også var egentlig på vei til å gå og servere et eller annet, men det går bra det også. Åh, oh, jeg digger spillet her akkurat nå. Jeg begynte liksom å bli litt sånn smålei av den challengen her, for grunn av at det skjedde ingenting. Og så, hvorfor har jeg virkelig ikke tenkt på grupper før? Du trenger egentlig litt moro, så du kan egentlig gå og... Åh, herregud! Det er masse fighter her hele tiden! Herregud, de tar jo helt av! It's a fight club! If you get hit, it's your own fault! Okay, then I'm gonna start kicking air like this! And if any part of you should feel that air, it's your own fault. Herregud, vi må ha sjukt mye poeng her nå. Vi har faktisk bare 15. Det overrasker meg faktisk. Ok, når klokka blir midnatt nå, så må jeg prøve å huske på å sjekke inventory, for det er lenge siden jeg har gjort det siste gang. Der er det midnatt. Så da går vi bare inn på alle her og ser om vi har tatt noen ting vi ikke skal. Den her kan vi legge ut der. Og der, for at vi ikke skal ha den der. Kan du slippe den? Takk. Du hadde mye her. 2, 3 og 4. Bøkene her skal du ikke ha. Du kan ta ut den, og du kan ta ut den. Pluss de to skårene her. 3 skårene. Neste mann. Hvorfor har du så mye klær her? Nå vil jeg legge ut den. Seriøst? Se på den høvden her nå. De har satt sjukt mye bøker alt sammen. Ok, det var meg. Jeg bare, wow, det var nesten 60 deler. Hvorfor har jeg 8 stykker av de der i min inventory? Vi fjerner de. Jeg gidder ikke å ha de der. Der. Herregud, se på det her da! Det er jo sånn der skittentøystårn. Det er bare enn meg! Åh, det er en ny fighter! Herregud, de er helt insane! De her kommer til å bli så uvenner til slutt, alle sammen. I better go check that out. Now, Homer, don't you eat this pie. Alright, pie. I'm just gonna do this. Hop, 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 hop. And if you get eaten, it's your own fault. Hop, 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 hop. Oh! Oh! My! What the hell with it? Abraham! Vi kan endre den etter hvert til å ha litt mer sånn romantikk her, så får vi litt sånn drama der også. Dette kommer til å bli så morsomt spill fremover. Ok, Cassie, kan du være så snill bare legge skitten i skurven? Dette er ekkelt også. Det er ingen som tar det her. Hva er det du vil med Per? Vær morsom med han. Etter det stuntet vårt så ble vi bare bekjent med Per. Det er godt mulig at jeg bare tar 2 ambisjoner som jeg fullfører, at jeg da tar maleriambisjon og treningsambisjon, for det kan faktisk bli litt vanskelig å få en kjæreste her, hvis ingen er interessert i meg. Herregud, den høvden her, den må jo være massiv nå. Det er jo skikkelig urealistisk at du bærer på så mye nå. Ta skittentøy og legg i vaskemaskinen. Vi må få vasket litt klær her. Det flyter over alt. Og så kan du sette på den. Vask skittentøy. Er det ingen som tør å ta det her? Da kan vi prøve. Det er risky. Ja, det gikk bra den gangen her. Kan du gå og spise mat? Kan du servere frokost og pannekaker? Alle går rundt og fjerter det hele tiden nå, fordi du har spist pølse med bønder. Det var ikke helt smart å lage det. Der kom vi til Nova 5 i matlaging. Cassie har lært oppskriften på armeriddere og fish and chips. Hun har også låst opp gourmet-matlagingsferdigheten og får humørelementet kompetent kokk når hun lager mat. Kult. Vi har nå 894 sånne fordeler, så vi skal bare se om det er noe mer vi kan få til her. Populær klubb. Når du er medlem i en populær klubb, reagerer andre kvinner på klubben med ærefrykt. Ok, altså det der har jeg ingenting å si. Men klubbstyrelse, det trenger vi ikke, fordi vi er ikke mer enn 7. Vennlig bonus. Morsom bonus. Vi kan ta en romantisk bonus. Og så kan vi ta en morsom bonus. Da står vi med 294, så da får vi ikke gjort noe særlig mer. Hun der som vi er litt bedre venn med, Karin. Hvor er du? Ha
Har hun gått og lagt seg? Det har hun. Elin er jo ikke så god venn med. Nei, vet du hva? Jeg tror kanskje at vi bare tar to ambisjoner her. Jeg tror vi bare fokuserer på de to vi har holdt på med her. Kreativ og trening. Så vi kan da fortsette da med den her. Og det vi da skal gjøre er å lage 10 ensomme som dere maler i. Så det vi gjør her nå er at vi går da ut her, selger det maleriet her. Hun har ganske greie behov nå, så det egentlig bare veldig fint. Kan du bare legge den her i kjøleskapet sånn at du ikke glemmer av den, sånn at den da blir dårlig. Og så kan du da bare fortsette å bare male sånne smågreier. Og så vi må bare få fort opp det her ensomme maleriene. Så hvis vi da kan få 10 kjappe små, så er det bare fint. Her er vi da inspirert, fordi vi er på et arbeidsværelse tomtetrekk. Simene blir inspirert av de kunstneriske vibbene på dette stedet. Supert. Så part. Kreativ. Kreativ. 3 av 10, skulle jeg si, så ble det nesten kreativ. Thomas Solberg ringer fra Beyond the Grave. Naboen min, ok, sier at et kyss på romantikkfestivalen er verdt 10 et annet sted. Et eller annet med vibbene, sa han. Skal vi stikke bort og se om hun har rett? Nei, jeg har ikke lyst til å stikke bort på et spøkelse. Thomas, du er ute av den serien her nå. Deal with it. Åh, vi klarte et mesterverk! Herregud, det her må vi ta vare på. 942, det har nesten ikke vært noen ting. Man bare... Thomas, kan du seriøst slutte å mase? Seriøst, Thomas? Shut up! Seriously! Shut up! Seriøst, han maser! Seriøst, Thomas. Du maser så sjukt. Ok, vet du hva? Vi kutter ut den her Fight Club-tingen her. Slåss med alle. Ja, fjerne den da. Og så legger vi til en ny... Thomas igjen! Vi kan legge til en ny en sosial. Vi kan prøve oss på kyssing. For å få litt futt i ting. Vi har faktisk 1352 sånne rekordpoeng nå, så vi kan prøve da å legge til litt mer sånn den der. Nei, trening burde kanskje være noe vi burde legge til. Da får vi da fortere i form med ferdigheter. Det er veldig bra. Flørtes til klubbstemning, det kan vi få til. Kan vi da legge til de to andre der også. Sånn, da er vi nede på 100. Super, ja, klapp igjen. Kan spark ut av... Åh, herregud. Jeg skjønte ikke, jeg bare sånn, hæ? Spark ut av Asylum, altså vil du ikke ha med? Altså, jeg tenkte mer på challengen Asylum, ikke gruppa Asylum. Der er vi på 5 av 10. Selv den til samler. Kan vi da fortsette med de her små? Kanskje vi da blir ferdige med den delambisjonen her i dag. Da hadde det egentlig vært gøy hvis jeg kunne gjort det. Da tror jeg kanskje jeg skal sette det som mål i dag. Dette tar sånn seriøst 100 år, altså... Jeg er sikker på at jeg sitter i sånn her kvarters tid og bare sitter og sett på at hun har malt. Vi har nå kommet opp til 8 av 10. Nei, den ble jeg ikke! Jeg er så lei! Åh, kan du bare bli ferdig med det her? Surrealistisk lite. Da kan du også male bare små malerier, så det går fort. Men det tar uansett så lang tid. Ja, herregud, endelig! Få en sim til å føle som OK 48 timer i strekk. Åh, herregud, hvem er det som har det? Wow. Men vi ble endelig ferdig med den delambisjonen her, så det eneste vi mangler nå er å komme opp 2 nivåer på malferdigheter og male 5 mesterverk. Åh, herregud, vi har ikke fått til ett eneste. Hvor mye koster den der for å få mesterverk? Vi må ha den også. Skal vi se hvor mye koster den markedsførbar, er det den? Nei, det er det ikke. Kreativ visionær 2000, vi er 1475. Så vi får prøve å få til den, snakk med deg selv, det kan vi få til med en gang. Snakk med deg selv der. Hva er den andre? Se på den offentlige TV-kanalen, det kan vi få til. Og så er det 600 simuloner vi må... Nei, ikke simuloner, men sånne poeng vi må få til. Så spørs om jeg får til den nå. Kan du gå og se på den offentlige kanalen her etterpå. Hva er det neste her? Se film. Det kan du gjøre. Se film. Eventyr i romsimulatoren. Ja, men vet du hva? Jeg tror kanskje at jeg tar og fikser det her selv. Vi trenger ikke å se på at jeg driver og fullfører innfall for å få noen poeng.
Så jeg skal prøve å få til det alene. Men vet du, da tror jeg at jeg vil takke for meg nå, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!